som den knyper seg på toppen her. Den ganske kult. Den kjempekult. Det helt utrolig kult. Fantastisk. Nå det like fordi ja, disse her synes jeg skulle rart da. Jeg synes det var kjempekult. Hørte du hva mamma sa på da? Mm. Hvor du var på frø, så må du fange dette. Så stilig. Mamma, ja, for i andre siden, da er det, ikke så, da er det mye mer hus. Ja, i hvert fall andre siden, jeg så det ikke. Plutselig så jeg bare at liksom, den der bøyen helt nederst ikke var bøy lenger. Så da jeg tenkte jeg at nå må jeg gå og se. Og så har jeg plutselig at alt kommet ut grønt på den siden her. Wow. Du skal bare sitte og riste litt, og så plutselig så dina. Det er sånn at jeg ikke klikker den i. Nei, det går kjempefort. Tenk at den bare vrenger av seg all huden. Men mamma, de sitter i svarte bær sitt litt godt fast, og så er de inn. Ja, det er svarte på alle, vet du. Skikkelig stilig. Det gikk kjempefort. Det gikk fortere enn den som vi så på YouTube. Du skal bare sitte der og... Du skal få den der borte. Ja. Får jeg tenke? Ja. Nå prøver du å drenge av via seg der greia opp. Kom der bort sokker, sier jeg. Det er ikke sokker. Kom deg bort hodet, liksom. Jeg tror ikke at han kan gjøre det der, så kan han fortsatt henge, at han blir hengende fast etterpå, på toppen. Ja, han er, men han prøver bare å få en plass, ja. Ja, nå er han helt, han skal bare vrie av seg den der. Tyst opp mot det fast inn i hans, eller? Hørte litt mer han får det til seg. Jeg skulle se på den. Oh, ja. Jeg vet ikke, jeg skulle gjøre den. Jeg liker for den der. 12 dager. Kom deg bort, sier han. Din pelsdott. It's amazing how much it moves. It's just hanging on by a tiny thread. Yeah, and it can... Oi, yeah, there it goes. Mm. Var skjønt at du var borte. If you want to. Get it, get it. I think it runs its con yet though. I'm trying to check it out. Oh, mama, what's that? Yeah, no, it seems to have calmed down. Hold on, see. Not quite. Look at that. Det skjer veldig snart. Pappa, den kryp opp. Gå opp sånn. Jeg håper du har kommet nå. Hva? Den kryp opp sånn, det betyr sikkert. Men du ser... Something's happening inside it. It's trying to... Jeg ser at det kryp inn. It's happening just around the other side. Just around the other side, sorry. Jeg må bare flytte den, så jeg får litt med den litt. Isn't it cool? I'll have to just hope I can film the other ones with me. Dead nest, as you can see.
And when it comes out of the skin, it gets a lot bigger as well. It sort of expands, doesn't it? Mm. The skin will fall off soon, so if you come here, you'll be finished quite soon, and then the skin will just fall off. This is what we got for shops. Yeah. Lucy, is that it? Tash? Tired? North to Adam, probably, Christian sister. Yeah, North probably then with Christian sister, Ellen. He's now trying, all he's trying to do now is get rid of the skin. He doesn't want the skin there for whatever reason. This isn't hot around there. Yeah. It's new deal up now. Oh, it's given up now. He thinks it's falling off. Look at it, look. He's really trying to knock it. It's like, go away, get rid of me. I don't want you here. Twisting so much to get rid of it. Look at it. It's just, it's hardly hanging on at all. Why won't it fall off, I wonder? And the whole chrysalis will fall off soon. Don't tell. Yeah, it's about to fall off now, it's off now. It'll fall in a second. Yeah. So don't touch the leg. Yeah. Is the leg, some of the legs are still stuck into the crystals. Yeah, there it fell off. I'm going to be soft and fight it off. I'm sick, you too. Pop on the bed, was that for chat? Yeah, I said that.